her gutter og jenter, som Simon bruker å si, før han tar og spiller noe sånn epic som sånn det her. Vi skal ta en titt på I Am Alive, et spill som kom ut i dag. Forhåpentligvis så laster jeg den her opp den 6. september også. Vi får se på det. Fått en god del reviews, og jeg tenkte egentlig bare bare ta en kjapp titt på innstillingen og litt funky. Akkurat nå så skal jeg ta og prøve å spille her en new game på normal, tror jeg. Kind of serious lack of resources and retries. Vi prøver på normal. Det her skal tross alt være artig for begge deler. You can't unlock certain achievements. Ja, det er for så vidt bare gå. Så får vi se. Som sagt, jeg har sett mye bra om det spillet. Vi ser. Hold venstre kroppen for å rønne. Hæ? Ok. Som dere ser, så er det her altså et Ubisoft-spill. Det er laget i, ja, fra Ubisoft Shanghai. Det var det jeg hadde funnet ut på Wikien, så takk for hjelp av. Så, skal jeg se hva som skjer. Det skal være ganske sånn dark and mysterious, og det der laget med UDK, for de som kjenner til det, Unreal Development Kit. Noe som, ja. Ok. Sakken så jævla stiv ut. Så vi er han der som da skal prøve å finne tilbake til kona og datteren jeg har funnet ut på Wikien. Ok, la oss ta opp mappet og se. Ok, så find a way to your old apartment. Ok, så det der er altså meg. Tommy. Score. Null. No shit. Det her er sånn her stamina og health, tror jeg. Det tror jeg har lest noe plass. Her er da resursene som gir den food you can. Stamina, capacity, health, plus, betyr at hvis jeg bruker det her. Ok. Scroll. Ok, zoom. Det står her nede, ja. Select floor. Der ja, nå har jeg det. Hold and move. Ok, så vi må da tydeligvis overbrua, of course. Er det eskler kommet ut? Oi! Oh! Hey now! Wow! Det her blir funky å styr. Holy shit! Ok! Let's move, I guess. That general direction. Ok, hold inne for å... Hint! For a run, also click it. Fanatisk. Oh, okay. Oh, no, I missed it. them inside jokes. So I'm going to secure it for the end. Let's go with Brew here, right? Here it is. Okay, now we must get the fart. Oh, well. Hoik! Yes, da.
Okay. Litt sånn puzzly space to climb. Okay. Climb, motherfucker. Assassin's Creed, anyone? Jeg har den feelingen, men jeg vil ikke... Oh, if you burn too much stamina, you will fall. Holy shit! Okay, let's go. Okay, and sideways. Oi! Oh, fuck, okay. Go. Og stressens musikk, altså. Fantastisk. Come on, move faster. I'm pushing D as hard as I can. Space. Ok. Så hvordan? Go faster or to rush. Nei, I'm in no rush. Kameravinkel kan være litt kul da. To drop down. Og vi er i gang igjen, ok. Hvis vi ser da, det er rundt der. Rundt, og så ned sikkert. Yes. Så var det til venstre. Og så ned. Yes. Holy skull, holy fan. Det ser jo veldig lovens foreløpig. Solen var litt sterk, det var det eneste. Litt lite farger. Jeg tenker på at dette er da en YouTube-serie. Ah, hell no. Jeg skal sikkert ut på denne der. Sånn, og så må jeg... Yoink! Yes, og så må jeg space for å komme opp. Yes da. Og så skal jeg her. Rolig. Det var sikkert et hint som jeg ikke skjønte. Men... Aha! Bra at jeg har startet å spille... Eller... Jeg startet å spille Assassin's Creed forrige gang. No. Climb jump. Og... Holy shit! Det tok dritmye stamina. Go. Åh, det tok mye energi. Kom deg opp! Kan jeg liksom dette utenfor her nå? Nei, ok, det var bra. Da må jeg sikkert... Ah, balls. Så bra at jeg har trenet parkour, så jeg vet hvor man skal henne. I only see solutions, I don't see obstacles. Jeg har frutt noe om noe. Yeah, I know. Stop rushing me. Go. Oh, come on. You gotta be shitting me. Come on. Oh, up. Nå møste jeg også sammen her på toppen. What the f... No way. Ah, screw you, game. Ok. Se for å få opp inventory. Stamina capacity. Ok, så hvis jeg tar og... Eat. Aha! Haha, screw you, game. I got this, bro. Well... And that's sort of its suspect book. Well, it's still standing. Well, Abington has seen better days. Oh shit. Abington har sett better days. Indeed, jeg tror vi tar oss å starte med en kort episode, og så kommer vi tilbake i neste episode. Fikk vi en god introduksjon i hva det spillet jeg kan tilby. Se et lovende ut forløpig. Følg med videre. Vi snakkes. God hei.